I dette tipset skal du få se hvordan du lager en stilig gradient teksteffekt i PowerPoint. En tøff effekt som vil få dine prestasjoner til å stråle på møtene dine. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du lager en spennende teksteffekt i PowerPoint til prestasjonen dine. Ja, med denne effekten kan du lage tøffe fargegraderinger på teksten din, som garantert vil imponere kunder og kollegaer og gjøre deg til konge på Teams-møter. Du skal også få se et bonustips som gjør at teksten i prestasjonen dine vil gløde av oppmerksomhet. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å åpne PowerPoint slik som dette. Her har jeg juksa litt og laget en ferdig slide på forhånd med hvit tekst på sort bakgrunn, slik at effekten skal synes bedre når den er ferdig. Jeg har også gjort fargene som jeg skal bruke klare her oppe til høyre, slik at du kan kopiere dem og bruke dem du også. Men før vi lager tøffe teksteffekter i PowerPoint, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Det første du kan gjøre er å markere teksten med venstre mustast slik som dette. Deretter klikker du på alternativer for tekst som du finner her helt oppe på høyre side. Helt til slutt velger du gradert fyll litt lenger ned på menyen, så er du nesten klar. Nå er det bare å glede seg til å lage spennende effekter. I neste step skal du legge inn fargene du vil bruke i graderingen. Klikk først på graderingsstoppet til venstre og velg den blå fargen her på fargevalget i PowerPoint. Deretter markerer du det andre graderingsstoppet og velger grønnfargen slik som dette. Og vips, så har du fått en kul fargegradering på teksten din. Husk at du har mange justeringsmuligheter og valg for å få effekten akkurat slik du vil ha den. Du kan justere hvor fargene brytes, hvilken retning og vinkel du vil ha graderingen, og type gradering, bare for å nevne noen. Ja, her er det bare fantasien som setter grenser. Et lite bonustips som du kan bruke er å legge til en stilig glødeffekt på teksten. Klikk her på ikonet for teksteffekter øverst på figurmenyen. Deretter velger du glød her litt lenger ned, og klikk på mengden av glød du ønsker deg. Og helt til slutt kan du justere litt på gjennomsiktigheten og størrelsen til du får den effekten du er ute etter. Og resultatet blir en stilig neon-effekt på teksten som jeg synes ser skikkelig tøff ut. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.